folk som går på yrkesfag er dumme. Jeg heter Mani Husseini og leder i AUF, og jeg skal snakke i dag om en fordom som et stort samfunnsproblem, nemlig fordommer mot de som går på yrkesfag. Fordi vi i AUF likestiller gode evner med hendene, med kloke hoder, men det må også skolen gjøre. Det er ikke alle som skapt for å sitte bak en pult og regne på tall. Vi trenger også gode fagarbeidere. Vi trenger nemlig, i tiden som kommer, over 90 000 nye fagarbeidere. Det sykepleiere, ingeniører, folk som går MEC, bygg og andre viktige linjer. På ungdomsskolen rådes ungdom med gode karakterer til å ta høyere utdanning og gå videre med studiespesialiserende. Mens ungdommer som sliter med konsentrasjon ender opp med å ta yrkesfag. Både rådgivere, lærere og foreldre har et ansvar om å ikke opprettholde den fordommen om at yrkesfag er for de dumme. Vi trenger alle gode krefter til å gå yrkesfag, også de som er gode på skolen. Men det er noen problemer som vi ser rundt til yrkesfag. Blant annet så må yrkesfagene bli mer yrkesrettet. Det må være mer samsvar mellom det som står i boka og det som er der ute. Og så må alle få en rett til å fullføre sin utdanning. Hvis du går på yrkesfag i dag, så er det ikke noe selvfølgelig at du får en læreplass etter 2 år på skolen. Det mener vi at det må man sørge for, og der har de offentlige et ansvar for å finne disse arbeidsplassene. Og så mener vi at de som går yrkesfag må tidligere ut i lære. De må bli kjent med det arbeidslivet som de skal ut i når de blir store. Så mener vi det viktig at man sørger for et godt arbeidsliv når man klar for å bli voksen og jobbe. Der vi uenige med regjeringens forslag om å innføre midlertidige stillinger. At man har mindre sentralisering av avtaler, og at man svekker fagforeningene. Vi ønsker å skape et arbeidsliv som godt for alle, og også for de som går på yrkesfag. Vi er opptatt av å løfte opp yrkesfagene. Vi vil ta kampen mot fordommene, og vi støtter selvsagt kampanjen julekalenderen til World Against Prejudice. Are you happy this Christmas?